Ja, jeg er jo da født på Hasvik på Sørøya. Og min mor hun fikk meg noe som et lite privat barn. Hun fant seg da en mann som hun gifta seg med og flytta til Kvaløya utenfor Tromsø. Og der fikk jeg jo 6 små søsken og vokste opp der da. Etter hvert som tida gikk, og så begynte jeg også på husmorskolen i Tromsø. Og en vakker dag så var nå jeg og venninna mi nede i byen. Og der traff jeg han som skulle da etter hvert bli mannen min da. Han fikk seg da lærer, ja han gikk forresten på lærerskolen. Og da han var ferdig der, så fikk han da jobb i Karasjok. Og der skolte han 1 år. Og når vi bodde i Karasjok, så ja, det var en kald vinter. Så gikk nå den der sentralfyringa. Ja, den ble nå ødelagt i den leiligheten vi hadde. Og så ser jeg en mann som drager ved. Og jeg tenkte med meg selv. I stedet for å sitte her i den kalde leiligheten, så må jeg nå vel kunne gå ned til han der mann som drager ved. Jeg ser han ferdig vedskjur, han har et lite akebrett, og han drager til sin hus og bærer inn den veden. Ja, tenkte jeg at nei, jeg skal nå gå og spørre han der mannen om vi kan kunne låne meg litt ved. Ja, så kom jeg nå dit ned til han, og så sier han, nei, stakkars jenta mi, holder du på å fryse ihjel? Ja, sier jeg, det var kaldt i leiligheten, sentralfyringa var godt. Nei, gå inn til mor, så skal han gå og fyre i den leiligheten vår, så lånte han litt ved til oss, og så sa han til meg at jeg måtte nå si til kjæresten min at han måtte nå ta og ordne ved, så jeg slapp å fryse. Ja. Så kom nå Per hjem, og han ble jo helt rund i øynene. Har du fått tak i ved, sier han. Ja, sier jeg har fått tak i ved. Ja, hvem er det som har ordnet ved? Nei, sier jeg, det er han der mann som bor i liksom det huset. Måtte jeg nå peke på det huset. Og så sier Per, nei, nå må du slutte på å tulle. Det kan ikke være han som har... Jo da, sier jeg, det var han og kona var veldig hyggelig. Hun kokte meg til og med kakao, så jeg skulle få varmen i meg. Ja vel, sier Per, vet du hvem du har vært hos? Nei, sier jeg. Ja, du har vært hos han Iver Joks, og en stor kunstner i Karasjok. Og mange år etterpå, det ble jo selvfølgelig meg og Per. Vi kom tilbake hit i Kautokeino. Vi gifta oss i 1978. Så Per begynte å skole her i 74. Høsten 74 begynte han å skole. Og da, en dag jeg var på den gangen samvirkelag, kommer det en mann og tar meg sånn på skuldrene, så sier han om det var jeg som var kjæresten til han. Per Nilsen hette. Jo da, sier jeg. Det er jeg. Ja, men da begynner du på jobb på internatet i morgen. Og sånn begynte min karriere på internatet i Kautokeino. Men vi hadde et lite avbrekk. Fordi at jeg fikk meg jo fast jobb på internatet, men jeg måtte jo ha meg en liten utdannelse. Så vi flyttet da til Oslo. Vi var 2 år i Oslo. Per studerte samisk, og jeg gikk på min skole. Statens skole for kostholdsøkonomer. Så kom vi tilbake, og tida på internatet, den var jo givende. Veldig
Det var en veldig artig tid, og for en fin arbeidsplass. Tenk at vi hadde, hvis jeg skal tenke på feriene og sånt, så hadde vi fri hele sommerferien, juleferien, påskeferie, vårferie. Vi fulgte skoleruta til ungene, og det var så fint å jobbe der. Men det var kanskje ikke så ukjent heller for oss som bor i Kautokeino, eller for så vidt andre steder også, for all del, at vi hadde litt lus. Så vi ble satt til, og alle som kunne holdt på å si krype og gå på internatet av betjeninga, måtte hjelpe til med å avluse de her elevene. Så hadde vi kokka vår, så hun hadde ikke lest den der bruksanvisninga på den her pulveret som hun skulle bruke. Ja, hun fikk de 5-6 guttene inn på det badet hun hadde fått tildelt å bruke, og begynte de måtte jo kle av seg de unge, de skulle jo få det pulveret på seg. Og når hun hadde, jeg vet ikke, 2-3 elever, så begynte de jo å svime av de ungene. Og hun ble jo helt vettaskremt at de ungene svimte av. Hun trodde at de var døde, så hun sprang jo og hentet hjelp. Ja, så fikk hun hjelp. Og nei da, du har ikke lest bruksanvisninger, sa de til, og du må ha god ventilasjon når du skal bruke det her pulveret på ungene. Men alle fikk det der, og vi ble kvitt den lusa på internatet. Ja, så hva jeg da skal fortelle om? Vi hadde jo møte med mange av foreldrene der på internatet. Og det var mange hyggelige samtaler vi hadde med dem. Og mange av foreldrene la igjen en sånn her historie til barna sine. En slags eventyr, eller historie, eller fabel, eller hva jeg skal kalle det for. Og det var en mann, han var veldig flink med de gjerne historiene til de barna han hadde på internat. Og en dag så fortalte han at ja, nå skal dere få høre historien om katta og Sjura. Ja, og alle ungene ville jo høre på den historien, selvfølgelig. Ja, det var sånt at det var et eldre ektepar som hadde en katt. Og så hadde de en dag mann kom hjem, så sa han at nei, det er dårlige tider, du mor. Jeg tror vi må kanskje kvitte oss med katta. Kanskje vi må avlive den. Og det der synes jo mor, det var helt forferdelig å høre at den katta deres skulle bli avlivet. Det likte hun ikke. Ja, så hun sa hun, vi må tenke litt på det her. Vi kan jo ikke bare avlive katta vi har hatt så lenge. Nei, han var litt enig, han der mannen i huset, at nei, kanskje det, vi kan vel kanskje ikke bare avlive katta, det er jo litt dårlig gjort overfor katta. Ja, så hadde kjæringa kommet på at nei, hun hadde tenkt hva de nå skulle gjøre med katta. Ja, hva skal vi gjøre, sier man. Nei, vi elter katta, vi bærer den ut i skogen, og så elter vi den der. Og det sånn at vår Herre vil at en katta skal overleve, så blir den overleve. Og vil Gud at katta skal dø, ja, så dør den da. Det er han der oppe som styrer det meste. Og sånt gjorde de det. De bar katta ut i skogen, og så gikk de hjem. Og nå starter kattas historie. Så ble jo den katta etterlatt i skogen. For å berge seg selv. Og i treet ved siden av så sitter det en gammel sjura. Hun hadde hatt masse reir. Hun hadde hatt masse sjurunger som hun har fått opp gjennom tiden. Så hun visste hva dårlige tider var. Så hun fløy da til katta,
så sier hun til katta at ja, jeg ser hvilken tilstand du er i. Ja, da sier katta at han har nå kommet ifra et godt hjem, men de ble vist lei meg, og de kunne ikke ha meg mer, så de kastet meg ut. Ja, ja, sier Sjura. Ja, ja. Men hvis jeg og du samarbeider, så blir det å gå godt med oss begge to, sier Sjura. Ja, da begynte nå katta å levne litt til. Ja, ja, det høres håp i det hengende snøret, som han sier. Ja. Men vi er nødt til å skrive en sånn her pakt, jeg og du i lag, før vi kan hjelpe hverandre. Ja da, sier katta. Selvfølgelig skal vi skrive den pakten. Det skal vi gjøre. Og så ja, pakt nummer 1. Katter må aldri røre skjurereir. Aldri fære å ødelegge eggene i skjurereiret, og heller ikke stjele ungene som da er kommet etter hvert i skjurereiret. Ja, det sa katta. Ja, det skal han ikke gjøre. Og en annen ting også dere katter må gjøre. Dere må komme med mat til Sjura når hun ligger i skjurereiret. For alle har harde tider. Ja da, sier katta. Det skal han også gjøre. Og sånt gikk hele vinteren. Sjura fløy og kunne fortelle hvor det var mus, for den hadde jo blikk ifra oven og ned. Så den hjalp katta på den måten at, ja, for nå hadde de 2 pakt, de der 2. Og katta levde herrens glade dager gjennom den vinteren. Så ble det vår, og så ble det sommer. Og så nå begynte det å tikke mot ny høst, og de første snøkornene begynte å dale ned fra himmelen. Og så tenkte Sjura, ja, det var noe litt rart at den katta, hvor den ble av den katta, for at, ja, hun hadde riktig nok ikke sett noe katt i skjurereiret, i reiret sitt. Men hun har heller ikke fått noe mat som katta hadde lovt å skulle gi til henne. Så hun måtte begynne å lete opp den katta, for de hadde jo som sagt den pakten i lag. Og så finner hun katta. Så sier hun, å ja, du er i liv. Ja. Han har hatt det så, men han har hatt det så fint i hele vår og hele sommer. Ja, men hadde ikke jeg og du en avtale, sier Sjura, at du skulle jo komme med mat til når hun lå i reiret. Og da sa katta, ja, det der når han skjemtes jo sine, og at han kunne glemme noe sånt mot den snille Sjura som hadde hjulpet han gjennom hele vinteren. Ja, så sier Sjura at, ja, gjort er gjort, sa hun. Men hun skal nå tenke straffen, hva du skal få som straff. Ja, tenkte katta, huff, er det noe virkelig straff for det her også? Ja, så var hun nå borte en stund, og så kom hun tilbake. Så sa hun til katta at, ja, her er din straff, og den blir å forfølge alle katter i hele verden. Uansett hvor dere katter er, så skal vi Sjura sladre hvor dere er. Og den historien, jeg tror faktisk han går som en liten, for 40 år senere så hørte jeg den igjen på helsesenteret i Kautokeino. For etter hvert så, etter at jeg ble pensjonist, så begynte jeg å jobbe der. Og der fikk jeg høre den historien på nytt. Det var jo masse ting på internatet. Vi hadde jo guttunger, eller sånn 8., 9. klassinger. De begynte jo å bli litt sånne bråkjekke, selvfølgelig. Og de elsket jo å skremme oss damer, liksom, at de skulle liksom skremme oss. Og så var det en gang de hadde funnet ut, nå skulle de gå i heisen. Den der heisen vi brukte opp, det var bare mer eller mindre sånn her vareheis på en måte. Fra kjelleren og opp til, eller fra første plan til andre plan.
Ja, men det de ikke visste, det var jo det at den heisen, den var ikke beregnet til mennesker. For at den kunne plutselig finne på å stoppe. Og det gjorde de med de to guttene opp. Og de ble stående i den heisen hele natta igjennom. Så hun som kom på morgenvakten på kjøkkenet, hun syntes at det hørte noen der inne i heisen. Hun ble nesten litt sånn der skremt. «Å, er det noen inne i heisen?» roper hun. «Ja da, det er oss. Vi skulle skremme dere, men vi har stått her hele natta.» Det hadde vi. Og ja. Nei, det må si det var... Ja, det var noe litt sånn der. Det gikk noe litt sånn der historisk rømt historier på internat. At vi hadde en gammel piano inn på peisestua som sto der. Og så brukte jo elevene etter middagen få lov til å kose seg inn i peisestua. De syntes det var så artig å tenne bål i peisen og rett og slett kose seg der. Og... men... I 5-6-tida så måtte de ned på avdelingene sine. De hadde jo hjemmelekser og alt sånt der. Ja. Og da begynte det å bli kaldt igjen i peisestua. For vi hadde svært lite varme der, for at elevene likte å fyre med den der peis. Ja. Men den gamle pianoet som sto der, de gjerne tangentene brukte jo å henge seg opp. Og når det ble kaldt i denne peisestua, så begynte jo de gjerne tangentene å sprette opp, sånn at folk som var på jobb på kjøkkenet, de var helt 100% overbevist om at det spøker der inne, for at nå alle elevene for ned, og det er mørkt inn, men allikevel så spilte pianoet. Helt til vaktmesteren kastet det pianoet ut, og da følte det spøkelset også ut. Ja.